Jeg tåler ikke samfunnet i det tatt. Folk pleier å spotte det de ikke forstår. Avviker. At han får lov til å være der ute videre. Men du har sagt det meg en ting som betyr Ingvar, den var 28 år du sagt det meg, eller? Jeg snakker med en neger. Noen sitter med liksom hundrevis av millioner på kontoen sin, liksom, og så liksom grafser til seg gangen sin, og andre har faen ikke råd til å betale regningene sine engang. Twisted river will get you. Jeg går jo nesten uten bukser. Jeg har jo ikke trusen engang. Nå, jeg bare vil jo. Lightning strike you. Demons will haunt you. The night will give you no sleep. Det er sigøynene som kom imellom det, vet du. Ja. Men så oppstod det jo noen situasjoner rundt at det kom andre beboere der som gjorde at kommunen reagerte. Og da sendte vi inn en klage på kommunens vedtak. Det er de som kom hit med den syflisen til campen her, altså. Skjønner du hva? Østeuropeiske romer, ikke hva det bare sier, eller Spanien, eller skiten, det bare tyter innom en bakterie. Jeg føler på en eller annen måte at jeg er bare det som er i følelsen av det som skjer, og da blir jo all utviklingen deretter, så inntil de legger meg i jern og setter meg inn i jailen liksom, eller noe for å se meg og fjerne meg. Og det, jeg gjør jo ikke det. Jeg roterer og roterer som jeg vil. Så. Meg som bor utenfor systemet, som går inn i det, så finnes det ikke noe sykere enn samfunnet. Det finnes ikke noe verre enn det som undergraver seg selv som de gjør hver dag.